Virker dette bildet kjent? Har du sett dette bildet tidligere? Dette bildet fra universitetet i Bologna det herrens år 1233. Men det kunne godt vært et klasserom et eller annet sted i Norge i 2019. Hvorfor driver vi med denne typen formidlingsbasert undervisning? Når vi vet at elevene lærer best når de aktive i læreprosessen. I dette foredraget som jeg skal holde på læring på digitale flater våren 2019 i Sandefjord, Bergen og Trondheim, så skal jeg snakke om nye typer elevaktive læringsformer som vi kan få til med bruk av digitale hjelpemidler. Da tenker jeg spesielt på arbeidsmetoder som ikke var mulig tidligere, eller som var veldig vanskelig å få til i en analog verden.